I dag er det utgangslag, og jeg har null peiling hva som skjer. Vi vet det skal være fra fredag til søndag. Og vi skal reise sammen. Og vi skal reise sammen. Det er det. Vi er spente, så vi får bare kjøre i gang. Jeg har sagt at jeg skal ikke ha bordet rakt opp Champs-Élysées, det er en som har sagt. Og ingen stripper. Jeg kan strippe for deg, da. Ja. Nå er vi på en guidet tur til Paris, med litt drikkevarer og morsomheter i taxi. Det var en vanlig redd buss, da peit av. Ja, for faen! Selfie! Selfie time! John Arne og Louise er jo på en måte forbilder når det kommer til kjærligheten. Det er jo sånn vi alle ønsker å ha det. Så vi er veldig, veldig glad for at de skal gifte seg. Jeg tror de utfyller hverandre på en veldig, veldig bra måte. De bare virker skikkelig happy. Det er store forventninger til den helgen her. Det kommer til å bli helt fantastisk, og jeg er sikker på at både John Arne og Louise kommer til å bli superfornøyde. Nå skal vi ta med John Arne og Louise opp i halvveis av Eiffeltårnet på en restaurant som er ganske eksklusiv. Det er ikke mange som kommer opp dit, så vi skal ha en privat lunsj der oppe. Det er opp her, vi må skåle. Takk for en herlig dag, Hilly. Salut! For meg så er han en fantastisk god bror. Han er god og snill tvers gjennom. Se på meg da. Prøv å se på meg mens dere måtte være med. Der, ja. Sånn, ja. Nå ser jeg at han er virkelig happy. Han smiler og har fått tilbake livsgleden. Så jeg håper at de to får et langt og lykkelig liv i lag. Jeg har full kontroll. Det er faktisk 7 dager og ca. 22 timer til vi har sagt ja. Så i flere måneder. Ja. Ja, men jeg gleder meg skikkelig. Det kribler i magen. Guiden til vår mor og sønn. Vi fikk ikke sett så mye, for vi lo jo sånn. Det var liksom full fokus på bare å le og kødde i bussen. Men når du kommer til Eiffel Tower, ikke sant, og får spise lunsj på toppen der, så ser du jo at det er liksom det som er det største du kan oppleve i Paris, synes jeg. Vi er en fin gjeng også. Jeg må bare skryte av hvor fantastiske venner vi har. Altså, de har lagt så sjel i denne helgen her, og gjort et så godt forarbeid. Og det er full kjøreplan hele helgen, og det er planlagt til punkt og prikke. Nå er det utdrikkslag. Nå er damene for seg selv, guttene for seg selv. Jeg skriver kort, et personlig kort til Louise, som hun skal få med en rose hver. Da. Så vi alle har skrevet et kort hver, som en liten sånn personlig hilsen, altså det, som hun får etterpå i kveld. Ja, vi har jo kjent John Arne siden vi begynte i 7. klasse. Så ja, han er veldig generøs, snill, jordnær til tide. Louise er veldig sprudlende, fantastisk venninne å ha. Hun har jo alltid en av de vi kommer til hvis vi har noe å snakke om. Fantastisk venninne som alltid på en måte deler hverdagen og deler gleder og sorger, og absolutt veldig viktig for oss. Ja, altså sånn oss imellom så har vi mye fleip, og liksom vi er sånn som vi var for 10 år siden med hverandre. Første venninne av oss som gifter seg. Så det, nei, det er stas. Du får lov til det. Jeg har sagt det en gang før. Alle gode ting er til det. Skål for det. Skål for det. Det er på. Thank you.
katastrofe. Nå skal vi speede på gjennom Paris. Vi lenker fast en annen med sølvteip. Fremst. Det er litt sånn Titanic. Er det her? Hvordan skal du få da? Vi skal da kjøre selvfølgelig gutteting. Og noe med fart og spenning jeg gjør, mens jeg tror damene skal på spa. Det rykte om 6 eller 8 timer med spa. Så jeg tror at Louise er fornøyd med det. Så dette her var mye bedre for meg i hvert fall. Let's go, son. Broren min alt for laid back. Altså, han får sånn, nei, det er ingenting skjer, ingenting galt, ingenting, ingenting. Det er i Paris. Jeg håper å si hva som skjer i Paris, blir i Paris, men vi har jo kamera, så det blir jo ikke det heller. Da skal vi spille litt poker og slappe av og drikke og kose oss før vi skal ut og kose oss med fruene. Ok. Jaha. Pokerbord liker vi. Det er en jævlig god start. Satte så kult. Dæven! Small blind, 50. Big blind, 100. Ja, med brillene, da. Det har virkelig vært fantastisk, og jeg kommer ikke til å glemme helga. Jeg setter veldig pris på det. Jeg vet Louise er ekstremt happy. Hun gråt litt i går en del ganger, for hun er så happy for at venninne har gjort så mye effort for å glede hun, da. Hey! Nå er jeg å vinne turneringen her. Gjenstår. Og så vet jeg faktisk ikke. Vi skal se Champions League-finale, det vet jeg. Det er veldig viktig å få med. Det skal bli en del kos og god mat og og drikke. Så, men etter det igjen har jeg ikke feiling, så jeg tar ting som det kommer. Skål for oss, og skål for Jonas!